Englebarn får vondt. Paul ler Salvesen. Det er Ola G. Furuseth som leser. En stor og grusom lyd. Jeg skal fortelle om den høsten jeg fikk regulering. De voksne sa det var nødvendig. Hvis ikke, fikk jeg tenna på tørk når jeg ble voksen. Regulering var vondt og stygt, og jeg hatet å gå til tannlegen. Tennene fikk ringer og tråder av stål. Det så ut som tungen satt i fengsel bak et gitter. Tungen ble sår hvis jeg slikket for mye på ringene. Silje, den beste vennen min, hadde også fått regulering. Vi var de to eneste i klassen, men vi hadde ikke snakket så mye om det. Bare smilt til hverandre. Sølvsmil, og snakket om andre ting. For det var jo litt flaut at vi hadde det begge. Knut og Olav ertet og sa at vi kom til å henge fast i gitteret når vi kysset. Engleglitter, ropte de etter oss. Men det var ikke det verste. Det verste var alt som gjorde vondt. Jeg hatet å ha det vondt. Jeg var ikke laget for å ha det vondt. Min bestemor sa at tannverk var straff. De som spiste for mye godt, fikk vondt i tennene til straff. Hun var streng bestemor. Hun sa at Bjørnson hadde sagt det. Hver gledesstund du fikk på jord, betales skal med sorg, skrev Bjørnson. Han hadde skrevet «Ja, vi elsker også». Derfor var det sant, det han skrev, mente bestemor. Og jeg spiste sjokolade og drops og karameller og hubba-bubba, selv om jeg hadde fått regulering. Ikke hver dag, men minst hver lørdag. Fortjente jeg å ha det vondt fordi jeg spiste godt? Var det til pass for meg, liksom? Det lurte jeg fælt på den høsten jeg fikk regulering på tennene.